og legene de skal gi alt jeg har for meg og familien min. Espen, velkommen hit. Tusen takk. Du har med deg hele familien. Hele slekta er med. Det er søsteren min her til høyre. Mm-hmm. Og så er det min storebror og lillebror. Storebror og lillebror, ja. Og så er det familieoverhodet her, moren min. Ja, mamma, du er stolt, du. Ja, det er jeg. Og jeg sa til han hele fra han var liten. Espen, du er flink til å synge. Og da sa han, det sier du bare for du er mammaen min. Men du, nå jeg merker jeg på han at han er litt nervøs, altså. Hva gjør dere nå for å hjelpe han litt på vei? Vi sier at det bare gjør sånn som du pleier. Ja. Og er det ingen som snur seg, så vi snur oss i hvert fall. Ja. Så jeg får bare tenke at vi vil gjerne fortsette å jobbe med deg. Ok. Give me a fire på deg. Tusen takk. Du skal ut der og skal gjøre én ting. Og det blir et sånt varig inntrykk av deg, da. Hvis jeg skal satse på musikk, så må jeg gjøre det nå før tida renner ut. For du får ikke sånne sjanser for ofte. Det kan hende det kun er den ene, og da er det bare å hoppe på. It's a little bit funny. This feeling inside, I am one of those who can easily hide. I don't have much money, but boy, if I did, I'd buy a big house where we both could live. If I was a sculptor. But then again, no. Yeah. Man makes potions. You're traveling slow. I know it's not much, but it's the best I can do. Yeah. My gift is my song. Yeah. This one's for you. Han synger som en gud, da. Hey, you can tell. Hva heter du for noe? Espen Sander Larsen heter jeg. Veldig, veldig fin opptreden. Jeg syns ikke at den Eller ikke syns, den bare rett og slett, den traff meg ikke på den måten som jeg ville at den skulle treffe meg, til at jeg skulle trykke på knappen. Nei. Og ha en av en på mitt lag. Men fint var det. Tusen takk. Du har et stort spenn. Du har mye å spille på. Du har kraft, og du har følelse. Mm. Så jeg navigerer nå etter om jeg kjenner det i magen. Ja. Og det var det lille som manglet. Da takker jeg for meg. Jeg synes det var veldig bra, ja. Ja, men tusen takk. Ja, hva synes du om tilbakemeldingen da? Jeg synes det var helt fine tilbakemeldingen. Det var veldig saklig, og jeg forstår hva de mener. Men det går litt etter hva de er ute etter, på en måte. Mm. Og det stemte du sikkert da.